Dette er Stian. Som hos mange andre gamere disse dager, så nyter han digitaliseringen av spillmedier. Lett tilgang på spill har aldri gjort det enklere å være gamer. Men for Stian så har dette også hatt en negativ effekt. Stian begynner å merke det på kroppen. Hva har skjedd med Stian? Det begynte i det små med noen salg på Steam. Sjekk der, ja. Bare 12 kroner for det spillet der. Så kom PlayStation Plus abonnementet. To eller flere gratis spill hver måned. Det er jo dritkult, da. Så joinet Stian Humble Bundle. Sjekk her, ja. 10 spill eller flere i måneden. Bare med en liten sum som samtidig gir til en vedledig formål. Ja, jeg var fucking på å teste et par av dem. Så kom Epic Game Store med masse gratis. Listene med spill fylte seg opp. Listene har blitt for lange. Men nå har Stian fått nok. En løsning har blitt funnet. Stian har jo egen YouTube-kanal. Stian kan jo lage en ny serie på sin kanal. Og det gjorde Stian. Velkommen til Dark Omens Backlog Killer. Hallo folkens, og velkommen tilbake til Dark Omen Gaming og en helt ny episode av Backlog Killer. I disse dager så kommer jo spillet Hitman 3 ut. Det er vel egentlig 7 eller 8, eller, men i den restartet serien da, så er det nummer 3. Så da tenkte jeg, da er det på tide kanskje å prøve det første spillet i den restartet serien, som da enkelt heter Hitman. Det er jo en spillserie jeg har spilt mye når jeg var yngre. Ikke testet noen av de nye, spillene. Campaign season igjen, det, jeg tror vi begynner der, ja. Det er som et godt sted å starte. Før vi starter, så settes det utrolig pris på om du gidder å trykke på abonner-knappen på kanalen. Da får du opp når en gang det skjer nye ting, i hvert fall hvis du hukker på den lille bjella i tillegg, så får du meldinger når det skjer nye ting her på kanalen. Og hvis du liker det du har sett her i dag, trykk på like-knappen og kom gjerne med comments. Det settes alltid pris på. Har du lyst til å se mer av meg? Enda mer av meg? Så kan dere søke opp dark_omen på Twitch. Ja, jeg var litt sent ute med å skaffe meg det navnet. Jeg fikk i hvert fall Dark Omen. Jeg gjorde i hvert fall det. Der streamer jeg alt fra Dark Souls til Hades til Fall Guys. Jeg streamer egentlig det jeg føler jeg for der og da. Ligger også link til det i beskrivelsen. Men da kjører vi bare i gang da. Prøv å være dette her. Prøv å være litt stealthy da. To guards der. Ikke sant, der har vi targeten. Den røde oppi der. Ser som vi kan komme oss inn på siden der. Jeg vet ikke hvor oppmerksomme de vaktene der er, men skal jeg spamme Q? Ok. You put on his clothes. That's a first. Might just work though. People do tend to see uniforms, not faces. Gjemme vi han. Vi kan gjemme han inn i skapet da, vet du. Bye bye. This particular uniform should get you access through the staff entrance. Just act normal. Det er ikke act normal. Må kanskje skaffe meg en andre. Andre klær først. Well, that's gonna leave a mark. Good thing we have insurance. Ja da, kan jeg lenge nå på der. Bye bye. Da kan vi blende inn litt bedre. Hvem er som er suspicious på meg? Ok, han har gått opp. Det er vakta der, ja. Ikke suspicious. Hello, sailor. Hello. Ja, eller som er bartender. Back already? Buddy, making us look bad. Chew your food, why don't you? Her er jo litt gøy, da. Mr. Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink? Oh, no thank you. No, not before six. My wife is very insistent about that rule. Så prøver vi å snikke oss bak, da. So, what is it? Se på å lage den oppi der i tillegg. Your target is down. Now head calmly towards the next. Jeg føler meg litt dårlig. Jeg må hjem fra jobb faktisk. Push the button, push the button, push the button.
Advanced mission training complete. Ja, da har det skjedd litt feil i opptaket faktisk, så jeg har blitt nødt til å spille inn litt på nytt. Jeg tenkte vi skulle prøve oss på neste mission i kampanjen, eller første ordentlige mission i kampanjen, som heter The Showstopper i Paris. Siden jeg spilte inn forrige gang, så har jeg egentlig spilt og spillet her en god del. Jeg har snart kommet meg gjennom alle missions, i hvert fall en gang. Når man har spilt gjennom et brett flere ganger, så går man opp i noe som heter Mastery Level, og det gir deg egentlig flere valg da i starten av missionet. Så det kan vi jo, det er litt kult at vi kan se på det også. Missionet her har to targets. Viktor Novikov og Dalia Margolis. Dette er på noen motorshow da, i Paris. Noen av tingene man kan gjøre, man kan... Vanligvis hadde jeg startet der, på The Red Carpet. Da går man inn hovedinngangen. Men jeg tenkte en gang her, jeg unlocket at man kan være undercover in the dressing area. Så kan man smugle inn items før en mission, og da... Utifra Mastery Level, så kan du... Hvor disse er plassert den da. Vi tar basement stairwell, der. Og der skal vi smugle inn. Vi kan prøve å ta med de minene der. Det er ikke sikkert jeg får bruk for det, men vi kan prøve. Vi kan ha det med. Så vi tar med oss en giftsprøyte. Da kjører vi. Da kjører vi i gang. Ja, don't mind me. Jeg er bare en sminkør. Det er det jeg er. Det er det jeg er. Skal vi se på... opportunitiesene våre så her da. Den der virker litt cool, at jeg må kle meg ut som han, en av de motestjernene som er på dette showet da. Så vi kan prøve oss på den faktisk. Jeg vet ikke om jeg har lov til å bevege meg ut her i den drakta her, men vi prøver. That intestines theme show I did with Sato last year. Ja, det ser sånn ut. Find out more about Helmut Kruger. Skal vi vente her til han... Der er det vakter og sånn også, ja. De har sikkert ikke... Åja, de spotter meg. Han vakter deg, i faen. Han i faen. Vaktene driter jo litt i meg. Han vakter der borte i litt faen. Dalia, Helmut. Ok. Not yet. I go on in a few cycles, I think. Må vi lykte. I'll be up after the show. Yes, ciao. Ikke sant, da ble den oppdatert. To our intel, Helmut Kruger is friendly with Dalia Margolis. I suspect that Iago uses fashion models to infiltrate the lives of the rich and powerful, and Kruger is likely one of their spies. Han står igjen bak der. Ja, yeah, Dan, it's me. Who are you? Nei! Da var vi tilbake, vet du. Skal prøve å ikke dritte oss ut der. Og nå ser det ut som green screen oppfører seg også, så det blir bred. Fader, enda flere vakter. Det trenger vi jo ikke. Det trenger vi jo ikke. Se, jeg må få fjerne den ene vakta. Det er jo to her. Hvordan skal vi klare dette her? Kruger, you're going down, man. You're going down, down, down. Nå beveger den på seg. Han ser meg ikke, nei. Kom igjen da. Dum. Ikke sitt. Ikke se mistenksom ut. Opp med våpenet. Tar vi deg ned! Så må vi bare dra deg bortover her. Hvor ikke vi rekker å dra deg til kista, altså. Oi, det står en vakt der. Ingen av dere ser det her. Slippe våpenet. Dumpe våpenet. Her ligger den, vet du. Dalia, Helmut her. Remind me again. Where were you supposed to meet? Second floor. Voltaire suite, next to the auction. Got it. You want me to drop by now, or... No. It's essential that you walk the runway. Nei, vi kan ikke, vi må se act natural. Ja, nå må jeg sikkert ut på catwalken og sånt. Se der, ja. Hahaha.
Må vi finne veien opp da. Skal vi se. Det husker ikke jeg var her. A quick selfie with me and you? Nope. Okay. No fucking way, man. No fucking way. Do you know who I am? Helmut Krueger. Wow, you're handsome. Like a pretty girl. Access to the auction and a private audience with Dahlia Margolis. Nicely done, Theresa. Please, have a seat. So, Helmut, you accept my offer? Du ska gå, tror du ska få sprätta. No, I'm going to deal with this immediately. Selena's a big girl. She knew what she was getting into. Put a detail on... Sånn. Well done, 47. Det var vel ikke så digg. Det er Irony. Leier inn en mann for å være snikmorder. Og så blir du snikmorder selv, rett etterpå. Da var ett target down. Skal vi se her. A rare scoop. Just fun it. You have been recorded by a security camera. Da går det an å finne sikkerhetsrommet etterpå og slette evidences. Det tror jeg vi skal gjøre. I'm about to do an interview with Viktor Novikov, and my intern must have just dropped the equipment bag. Now, I'll meet your guy out front. Trenger du en linse? Hello? Excuse me, miss. I couldn't help but overhear. Is this what you're looking for? Oh, God, yes! Yes, thank you so much. Oh, what do I owe you? Just glad I could help. Thanks, mister. You're a lifesaver. Just let me follow you. Hello, guys. Hello. Well done, 47. Novikov should be right here, like a moth to the spotlight. Hvis jeg skal komme opp der, så kan jeg skyte den. Mr. Krueger? Ikke løpe, ikke løpe. Ikke se suspicious ut. Finally! Dead man walking. Hører ikke hva han sier. Both targets are down. Great work. Now head towards an exit. Hjemmepistolen, hjemmepistolen! Først så må vi inn, vi må finne security cameras. Don't cut the red wire. I'm going to the canteen. Flaks. Sånn er det der. Står kanskje så opptatt nå at han driter i hva jeg gjør. Evidence deleted. Don't mind me. Exit mission. Ikke sant? Så meg aldri. Så meg aldri. Hadden. Ja, da må jeg egentlig komme til en dom av spillet. Som dere sikkert skjønte, siden altså, jeg sa at jeg hadde spilt gjennom nesten alle bretta minst én gang fra før, så har dere kanskje skjønt at jeg likte spillet. Det er ikke noe hemmelighet. Kjempegøy. Det er så mye replayability her. Det er så mange måter du kan løse hvert oppdrag på. Og det er vel 7 forskjellige brett, hvis ikke jeg husker helt feil. Så min dom av Hitman igjen, av restartet serien, blir en yay! Dette anbefaler jeg virkelig. Kjempekul! Kommer til å spille mer av. Kommer dere til å kjøpe 2-eren og 3-eren nå, for å si det sånn. For det her vil jeg ha mer av, når jeg har spilt hjert bretta på det, i det første spillet. Anbefales sterkt, og Hitman igjen er sikkert ikke veldig dyrt, som den delen, vil jeg tro. Få på Steam, blant annet. Det er der jeg har spilt. Så da gjenstår det egentlig bare å si, legg en like, legg en comment, og hvis du føler for det, så trykk på abonner-knappen. Det setter jeg kjempepris på, og gjør at jeg får litt ekstra giv og lager flere videoer som dette her. Reke ass, folkens.